Nå er det kjempespennende. Den skoleklassen fra Hole skole som kommer nå, de vet ikke at de er besøkende nummer 1 million på Vilvita. De skal få seg en overraskelse i dag. Hjertelig velkommen til 7. klasse fra Hole skole. Og vi har da dere som vår gjest 1 million siden Vilvita åpnet i 2007. Så hjertelig velkommen. Håper dere får en flott dag her i dag på Vilvita. Og gratulerer igjen. Jeg var helt målløs egentlig. Det var ganske overraskende at TV-klassen skulle bli gjest nummer 1 million. Jeg fikk helt sjokk. Ja.